Vi er for å invitere noen av seniorene fra KTM Aktivitetssenter på kamp neste onsdag. Da møter vi Bodø. Kjemper med to viktige poeng for oss i Kolstad. Vi har vært her i dag og tatt litt tempen og se om de kan være med og bidra med noen stemning, og håpe at de vil komme på kamp og være med og bidra.